Hei, jeg heter Kjersti. Jeg 33 år gammel, og jeg geolog. Geologi betyr læren om jorda. Inne i dette bygget her, så foregår det veldig mye spennende. Kom, bli med og se! Nå skal jeg ta dere med 3,5 kilometer under havbunnen. Havoverflata er her, og havbunnen. Så kan vi tegne på plattformen her. Og da er det 3,5 kilometer fra havbunnen og ned dit olja ligger. Og nå skal vi se litt nærmere på hva som skjer nede i reservoaret. Og da skal vi bevege oss over i vår virtuelle verden. Seismikk er et av våre viktigste verktøy, og det er vel egentlig basert på det samme prinsippet som ekkolodd og radar. Hver brønn er da disse strekene som kommer ned. Og det som ligger i bunnen her nå, det er en type modell. Og den viser oss hvor vi har olje og hvor vi har vann i reservoaret. Den røde fargen her viser da olje, og den blå viser vann. Og det som er viktig når vi skal planlegge å bore en ny brønn, det er at vi borer den der det er olje, og ikke der det er vann. For vann får vi ikke så mye penger for. Når vi planlegger nye brønner, så bruker vi dette visualiseringsrommet veldig mye. Da jobber vi her sammen med boreingeniører og reservoaringeniører. Og når vi da alle sammen er enige om hvor brønnen skal bores og hvordan brønnen skal bores, og vi er klare til å begynne å bore denne brønnen, så flytter vi geologene oss over i operasjonssenteret. Hei, hvordan går det her? Har det vært noe behov for noe geostyring, eller? Tidligere så måtte vi geologene reise ut på plattformen for å følge med på det som skjedde under boring der ute. Nå har vi fått lagt en fiberoptisk kabel mellom plattformen og land, så nå får vi alle resultatene av de målingene inn på senteret her hos oss i Stavanger. Men selv om vi geologene ikke reiser opp så lenge, så har vi ganske god oversikt over hva som skjer på plattformen. Da driver vi geologene med noe som heter geostyring, og det er et ganske spennende konsept. Det som er viktig for oss, det er at vi borer der det er olje. Da må vi av og til gjøre forandringer på de planene vi hadde lagt i forkant. Jeg kan henvende meg til kollegaen min, så kan jeg be han om å sende en beskjed til en slags robot som sitter helt nede med borekrona langt nedover under havbunnen. Sende den beskjeden til denne roboten, som da svarer tilbake om at ja, dette skal vi få til. Og så borer vi faktisk da lengre til høyre. Og det er litt utrolig å tenke på, fordi at for det første så er det noe langt ut til plattformen. Og for det andre så er denne borekrona flere tusen meter under havbunnen. Så her er det skikkelig high-tech. Svein Tore, kanskje du kunne gi meg en liten oppdatering på boreoperasjonen her borte nå? Hastigheten, borehastigheten, ser bra ut. Den varierer en del, men ikke noe mer enn du forventet i dette området. Da jeg begynte på gymnasiet, så var jeg så heldig at jeg fikk en geografilærer som var geofysiker. Og han tror jeg la så mye geologi som han overhodet kunne inn i undervisningen. Og i tillegg så tok han oss ut på tur, ut og se på isbre, og vi fikk studere litt og se litt hva isbreen faktisk hadde gjort. Og jeg skjønte ganske tidlig at det lå spennende og utfordrende jobber og ventet på en om man da tok naturfaglig retning. Så da jeg etter hvert skulle begynne å studere, så fant jeg ut at jeg skulle teste ut geologi og se om det var noe for meg. Og det var det absolutt, og jeg har jo ikke angret på det valget noen gang etter.